Meland sykehjem ligger sentralt til på Frekkøy i Meland kommune. Sykehjemmen består av flere avdelinger, men ungdommene som er med i dette prosjektet skal jobbe på dagsenteret og på demensavdelingen Lerketunet. De blir tatt godt imot på deres første arbeidsdag. Hei, Anne Maria. Velkommen til dagsenteret. Hils på brukerne og hjelp dem. Nå skal vi spise middag, så da håper jeg at de kan hjelpe til. Ja, vær så god. De seks ungdommene blir kjapt tildelt ulike oppgaver og får dermed en smakebit på hvordan det er å jobbe innen pleie og omsorg. De er spent på hva de skal få være med på. Tre uker. Jeg vet egentlig ikke helt hva som står foran meg. Jeg tenker kanskje å finne litt mer ut om hva jeg vil jobbe som i fremtiden, for jeg vet jo ikke det. Så kanskje denne kan hjelpe på det. Etter en veke på sykehjemmen begynner ungdommene å komme inn i rutinene. Vilde hjelper til på dagsenteret, medan Sindre slår av en prat med Dagfinn, som har bursdag i dag. Det er noe fint vær i dag, heldigvis. Ja, det er jo. På bursdagen din. Håper det er bedre vind. Det er jo flott vær nå. Sånn at det kunne komme seg ut. Brukerne på dagsenteret er med på ulike aktiviteter, og i dag skal Annie på over 90 år være med på bowling. Men ikke alle er like opptatt av bowling. Håkon hjelper en av brukerne med å mate fiskene i akvariet. Annie gjorde det godt i bowling, men nå skal hun til fotpleien. Da er det godt å ha i hånden å holde i. Sånn, da var vi der. Da var det der, ja. Det var dagens trim. Takk for hjelpen. Jo, det er bare hyggelig. Vær så god, sett deg ned og slapp av. Mens Annie er hos fotpleier, er Sindre på tur med en av brukerne. Han reflekterer over det han liker best med jobben. Det er det å høre hva brukerne har å fortelle om når de var yngre, og ja, hva de har opplevd gjennom livet. På dagsenteret er Robin i full gang med å lese opp nyheter fra aviser. Da kostet et sesongkort 10 kroner, en enkeltbillett 15 øre. På Lerketunet er det middagstid, og Sindre holder to av brukerne med selskap. Men det er ikke alltid like lett å kommunisere. Var det god middag i dag? Det er middag, jeg baller med deg. Ja, var han god? Ja, det er vanskelig, for du må snakke litt ekstra høyt til dem, for det er ikke alle som hører like godt. Og det er ikke alltid de forstår helt hva du mener egentlig, altså. For de hører så dårlig. Arbeidsperioden på sykehjemmen er snart over, og Sofie er svært nøyd med innsatsen til ungdommene. Det har vært veldig kjekt. Jeg kom ned om morgenen og ser de her smilene, og sier god morgen med samme smindøret. Kjenn meg da, så jeg har behov for når jeg sitter. Pass på at jeg kvarter seg og bruk for det. Tre veker med sommerjobb innen pleie og omsorg har gitt ungdommene nye erfaringer. Jeg sitter igjen med en opplevelse som bare kan bli gitt utenfor denne jobben. Det har vært veldig kjekt å få jobbe med noe annet. Noe litt noe som vi ikke gjør hver dag. Vi vet at vi har behov for stadig flere ansatte innenfor pleie og omsorg i årene som kommer. Det er viktig for oss at de unge fatter interesse for denne utdanningen. Og det er veldig viktig at de får et innblikk i hva det vil si å jobbe i pleie og omsorg før de velger utdanning. Jeg har jo virkelig tro på at det vil øke interessen på dette yrket her. Jeg tror det er at de som har vært på prosjektet i år har syntes det var veldig interessant og spennende. Og jeg håper at de også kan bli gode ambassadører i forhold til å fortelle til andre unge at det er interessant og givende å jobbe innenfor pleie og omsorg.